Du kan være disponert for en sykdom, og så kan du samtidig gjøre noe med det. Ingen kjenner noen som har overlevd Alzheimers sykdom før nå. Nå finnes det håp. Nå har man kartlagt såpass mange årsaksfaktorer til denne sykdommen, og hvis man da tar tak i mange av dem parallelt, så er det håp. At en sykdom som har blitt regnet for å være noe vi ikke kunne gjøre med, noe med, at det kan gjøres noe med. Det er stadig flere og flere som utvikler demens i stadig yngre alder, og det kan ikke forklares med at vi får en aldrende befolkning, og det. Han har publisert jo i to fagartikler 19 pasienter som da viste at dette fungerte. De ble bedre av kognitiv svikt. Hvis man har nære slektninger med Alzheimer for eksempel, så ville jeg tenke at da burde man ta noen forhåndsregler. De få medisinene vi har mot Alzheimers sykdom er ganske lite effektive. Så ja, vi skal absolutt ha mer forskning på alt dette her, men denne forskningen vil jo ikke hjelpe dagens pasienter, den vil hjelpe framtidens pasienter. Nå snakker jeg om å hjelpe de som er i ferd med å bli demente nå. Og det er målbart. Sånn at jeg la om kosthold, og da jeg tok nye tester, så jeg at avgiftningen var bedret.